Her er da løsningen på de oppgavene som du fikk når du skulle regne med pluss. Vi starter på den første først. 392 pluss 128 pluss 256. Ja, sett opp 392 først, og så setter du det andre 128 under der, og 256 under det igjen. Og setter du en pluss foran der, setter du en strek under. Enere under enere, tiere under tiere, og hundre under hundre. Så plusset bakerst først. 2 pluss 8 blir 10, pluss 6 blir 16, 6 tall i 16 her, og 1 tall her. 1 pluss 9 blir 10, 11, 12, pluss 15 blir 17. 7 tall her, 1 tall der. 1 pluss 3 blir 4, 5, 6, 7. 776. Sette en strek under her. Skriv opp svaret her, 776. To streker under det. Sånn. Så sjekker jeg med kalkulatoren da. Det pleier jeg alltid å gjøre. Hvis du går i barneskolen, så kanskje du ikke har fått en kalkulator enda, men uansett, kanskje du kan låne en hos mor eller far eller eldre søsken. Og du ser at når jeg plusset sammen tallene, så fikk jeg riktig svar. Da går vi løs på oppgave 2. Her er det jo forskjellige antall siffra. Husk på at eneren skal stå under eneren. Så hvis vi flytter oss litt inn på siden, så skriver 27 der. Og så må vi passe på at 53 skal stå under 27. Så de to siste siffrene i det tallet her må stå under 27. Og så må de to fremste siffrene stå lenger frem. Da er det 256, da skal 6-tallet stå under 1-tallet. 5-tallet under, altså 6-tallet på 1-plassen. 5-tallet på 10-plassen. Og 2-tallet på 100-plassen. Strek under her, og pluss. Sånn. Da starter vi med pluss tilbakerst. 7 pluss 3 blir 10, pluss 6 blir 16, 6-tallet her. 1-tallet i minne. 1 pluss 2 blir 3. Blir 8, pluss 5 blir 13. 3 tallet her, 1 tallet her oppe. 1 pluss 2 blir 3, 4, 5. Og da blir det ikke noe minnetall, for det blir ikke mer enn 9, altså, så det blir ikke noe minnetall. Da har vi bare 1 igjen der. Det blir da svaret. Nå skal vi snart få sjekke om svaret er riktig. Altså, når du driver og øver deg på å regne sånne ting som det her, sjekk med en kalkulator. Det er egentlig ikke noe mer du trenger. Når du har lært deg metoden, regn masse sånne stykker, og så sjekker du med kalkulator om du får riktig svar. 27 pluss 1, 2, 5, 3 pluss... Nei, nå ble det feil. Jeg fikk ikke skrevet alle tallene. 27 pluss 1, 2, 5, 3 pluss 2, 5, 6 er lik 15, 36. Ja, det er korrekt. Nå sjekket jeg det før jeg skrev det som svar, men som du ser så fikk jeg riktig svar her. To streker under et riktig svar. Så har vi oppgave 3 og 4 igjen, men her starter jeg med oppgave 4 først, fordi at jeg var så dum å sette den vanskelige oppgaven før den som er litt enklere. Men her regner vi altså med tall som har desimaler, tall og komma altså, og da må jeg passe på at de riktige desimalene handler under hverandre, og det får man til ved å sette komma under komma. Vi starter med å skrive opp 25,32 her. Setter vi opp komma i neste tall, og skriver vi tallet som er bak komma der, altså 29. Og 18 skal stå foran komma. Neste så skriver vi komma igjen, altså bak komma står 86. Og foran står 12. Strek under. Pluss foran her. 2 pluss 9 blir 11, pluss 6 blir 17,
7 her, 1 I minne, 1 pluss 3 blir 4, 5, 6, pluss 8 blir 14, 4 her, 1 I minne, komma, 1 pluss 5 blir 6, pluss 8 blir 14, 15, 16, 6 der, 1 her, 1 pluss 2 blir 3, 4, 5. Så vi fikk altså til svar 56,47. Sette en strek under det, og så skriver vi det opp som svar her borte. Trenger ikke like, det står 56,47. Satser vi på at det blir riktig svar. Vi får sjekke det med kalkulatoren etterpå. Sånn. Ta bort det her. Så tar vi tallene da. 25,32 pluss 18,29 pluss 12,86 er lik 56,47. Det er riktig igjen. Ja, da vi over på den vanskeligste oppgaven, som oppgave 3, som vi har stående her oppe. Så skriver vi da opp 27,1 først. Og så i det neste tallet så skriver vi opp komma først. Og så skriver vi de tallene som bak komma etter komma 37. Og så de tallene som foran komma 152. Så kommer vi til den her. Skriver vi komma først. Og så 398 står det bak komma. Så står det bare 2 foran komma. Det er en strek som så lang at den går under alle tallene, og litt foran det første tallet. Så jeg må starte helt her bak med streken, og så tegner den fremover til jeg kommer foran det tallet der. Setter pluss der. Og det jeg bruker å gjøre da, det også føye på nulla der antall siffer bak komma ikke er likt I de tallene der. Så her blir det 27,100. Da har den fått like mange som den. Her blir det 152,370. Så begynner jeg med å plusse sammen det bakerste decimaltallet, altså det som står lengst mot høyre. 0 pluss 0 blir 0, pluss 8 blir 8. 0 pluss 7 blir 7, 7 pluss 9 blir 16, 6 der, 1 I minne. 1 pluss 1 blir 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så komma. Her var det heller ikke noe minnetall. 7 pluss 2 blir 9. 10, 11. Et tall I 11 her. Og 10 tall I 11 der. 1 pluss 2 blir 3. Pluss 5 blir 8. Her ble det heller ikke noe minnetall. Så da har vi bare ett tall igjen her fremme. Da finner jeg lik foran her. Frem linealen, og så lager vi en strek under her. Og her borte setter vi da svaret. Det blir litt som småkroting her, men ikke bry deg om det. 181,68. Da får vi bare håpe at det her også er riktig. Jeg vet jo ikke det før vi har sjekket med kalkisen. Lærere har ofte en fasit. Hvis du regner fra en bok, så står det en fasit. Enten som læreren har, eller som står bak I boka, eller som finnes I egen liten bok. Men her regner vi uten både lærebok og fasit og lærer. Her kan du lære deg å regne selv med å bruke denne metoden, og så bare sjekke svarene dine med kalkulator. Da vi prøver å finne ut om det her var regnet riktig, så da plugger jeg inn de her tallene med en pluss mellom. 27,1 pluss 152,37 pluss 2,398 lik 181,868, og det jo helt riktig. Jeg håper du fikk til de her oppgavene
og regnet dem omtrent likedan som jeg gjorde. Jeg håper også at du har en kalkulator tilgjengelig som du kan sjekke svarene dine med. Dette var det jeg hadde å tilby når det gjaldt oppstilt regning med pluss. Hvis du vil trene mer på det, så kan du laste ned oppgaver ved siden av her, og så fasit til de. Eller du kan trene i treningsprogrammet som står på den samme siden under. Det er et sånt program som jeg har programmert, der du kan sette opp tallet under hverandre og plusse dem sammen. Og se om du får riktig svar. Ok. Takk for meg for denne gangen. Vi møtes igjen når du skal øve på minus. Ha det bra.